Hvis jeg ser at du ikke gir 100%, så tar vi en gang til. Så da har du valget, da. Ja. Jeg har lagt opp til bare et par øvelser, så man kommer til å få puste litt og pese litt. I come and go like a ra-ra-round. They don't want the to be going na-na-na. Ja, kom igjen, Bart. Jeg skal bare skyte noen få volley på deg, så du får litt rann. Er du klar for det? Ja. God mot en lattekramp her, kjenner jeg. Det er den verste teknikken jeg har sett. Nei, det ser bra ut, Bart. Kom igjen. Sånn, ja. Ja, og så kommer du lavt. Lenger du da. Og så, og hoppe. Kom igjen. Ja, kom igjen. Ah, fantastisk! Oh, kom an, hopp! Hopp! Ja! Full fart! Tempo! Ja, kjempebra! Vi er ikke nær uten å være i gang, og han er i sammenpusten. Ah! Fly da! Kom an! Ah, en siste! Kom an, nå skal du fly! Kom an! Ja, kom an! Full fart! Kom an! Ah! Fantastisk. Slapp av litt, du. Du får lov til det å ligge litt. Men vi må ta andre siden også. Ja! Sleng deg litt, da! Kom an! Du må slenge av deg, mann! Kom an, da! Ja! Herregud! Aldri sett. Kom på kast da opp nå. Mat litt. Nå får du komme deg i mål og ta en øvelse til. Så får du spy hvis du må spy. Sånn er det bare. Hvis jeg ser at du ikke gir 100%, så tar vi en gang til. Ja. Så da har du valget, da. Åh! Kom an, da! Oi. Kom an, da! Ja! Siste! Kom an, da! Ja, bra. Jeg er sikker på at jeg får det, at jeg har litt jævlig lyst til å sitte i deg. Jeg er såpass, ja. Jeg er såpass, ja.